Hei, jeg heter Kjersti Løken Stavrum. Jeg skal være konferansier på Fagpressedagen 8. november på Bristol. Det kommer til å bli en dag fullt av masse godt innhold, preget av alt det som fagpressen bidrar med i det norske mediemangfoldet. 8. november er også dagen hvor fagpressens 125-årsdag skal markeres, og det kommer til å bli mye bra innhold knyttet til alt som fagpressen har bidratt med i alle de årene. Det er få plasser på Bristol, så du må skynde deg å melde deg på. Vi ses 8. november på Bristol.